trovarete anche i Manolo Då får nog mer pils. Man måste ju ha någon pils. Håper ikke dette bildet blir for mye solplen her da. Vel fare for at de gjør det. Vi får se. Solen står jo litt låg på himmelen nå da. Jeg vet ikke om det går an å høre geiseringen der da. Hvis det går an å høre geiseringen, så skriv en liten kommentar i kommentarfeltet om det. For det er litt interessant. Anka i Manolo. Ja, de er ikke langt vekk nå. Her i bydelen Catalina i den fineste vågaben. Ja, det er bare tre gader i denne bydelen. Her ligger Anka i Manolo. Vi ser hvordan vi gjør det nå. Thank you.